fem år har nordmenn feiret 17. mai i Emel Etzari, en by i Sør-Libanon. I år har om dagen 60 mennesker tatt turen hit for å feire den norske nasjonaldagen sammen med FN-soldater, sammen med libanesere, sammen med befolkningen i Emel Etzari. Og her har vi to av de, Aril Birkeland og datteren Maria. Aril, hvordan er det å være tilbake i Emel Etzari 27 år senere? Fantastisk flott. Det er like kjekt nå som den gangen jeg var her. Stortrives. Fantastisk opplevelse. Og fra datteren min her, nå er jo helt fantastisk. Ja, for du Maria har jo vært med din far og sett på din far sin tjenesteplass. Og hvordan er det å være her og se hvor din far var 27 år siden? Ja, det er kjempeflott. Han har snakket mye om det. Så det er veldig kjekt å liksom få ordentlig se det nå. Så det er veldig kjekt. Hvordan var 17. mai-toget her da for 27 år siden, Aril? For 27 år siden stod jeg og jobbet på kjøkkenet, for da var det vi som laget maten på 17. mai, så det er alltid noen som må jobbe også, så det vet jeg ikke, faktisk. Hva stod på menyen da? Pølser og brus og is? Nei, da fikk vi mat fra Norge. Da fikk vi for eksempel brunost og sånne ting. Det var høydepunkt. Og Maria, det er jo litt annerledes 17. mai-feiring. Det er ikke buekorps, det er mange nasjonaliteter. Hvordan er det for deg å være her da? Ja, nei, det er egentlig ganske likt da. Det er, vi går med norske flagg og går i tog og... Men det er jo den indiske sekkepiper, i stedet for buekorps, så det er jo veldig forskjell. Du savner ikke buekorpsen i Bergen og regner? Ja, nei, det går fint. Hva går ferden videre nå? Hva skal skje videre her, Aril? Videre her nå, så skal vi opp og så ha litt mat og drikke opp på toppen her, og så i ettermiddag så skal vi rundt på alle stedene hvor de norske har blitt drept og legge ned kranser og holde minne opp for dem. Ja. Så rett og slett, turen går videre opp på minnesmerket til Norrbotn, som da det blir taler, kransnedleggelser, og ikke minst da nasjonalsangene, både den libanesiske og den norske.